Her står jeg med Grete Tangen Olsen, og hva er det du egentlig står med her i din hånd? Det er materiale fra Exodus Nord. Det er en organisasjon som jeg leder, og vi har arbeid både i Ukraina for å hjelpe jødene ut av det fra krigssonen, og så har vi arbeid i Israel, hovedsakelig i Negev, altså sør for Beersheva. Da må jeg spørre deg om, er det du som har startet det fra begynnelsen av, eller? Ja, det er faktisk det, så jeg er gründer. Ja. Hvor lenge siden er det det er da? Det er 24 år siden, så det begynner å gå noen år nå. Hvordan kom den visjonen til deg da? Ja, den har jeg hatt i 50 år minst. Og jeg har jo gjort forskjellig her i Norge også før jeg begynte med Exodus Nord. Men altså nå gjør vi et veldig interessant arbeid sammen med fylke, altså med fylkesadministrasjonen Negev i Negev. Og da er det blant annet her, så har jeg på første siden her, står jeg i samme bilde med fylkesordføreren. Og vi hjelper til med å bygge en by, for nå er det mange jøder som skal inn, og det er det, de sefardiske jødene. For det at nå var det på 90-tallet at det var mange fra tidligere Sovjet som kom, Russland og Ukraina. Fremdeles kommer det fra Ukraina. Men nå er det de sefardiske jødene som kommer fra Mellom- og Sør-Amerika og Spania. Så bra. Jeg må spørre om det. Hva betyr Exodus? Exodus, det er et engelsk ord som betyr utgang, og det ordet var egentlig det som står i Bibelen om utgang når Moses tok jødefolket ut fra Egypt, og det var det store Exodus. Men hele tiden også er det jøder som kommer ut fra landet mot Israel. Og Nord, det navnet satte vi på for det at det var utgang fra tidligere Sovjet, utgang fra Russland, og derfor har du Nord-ordet. Så bra. Og ja, bor du der nede i Israel for det meste? Delvis bor jeg der, cirka en tredjedel av året. For vi jobber med fylke, og vi har et gjestehus der. Det har jeg på den andre siden, et flott gjestehus med grupper opp til 15 personer som kan komme, bo i flott rom, og så får de oppleve veldig mye der nede. Kades Manea, og så utgravninger med gamle byer, og til og med noe fra Davids tid. Så det er mye å oppleve, mye å se. Så bra da. Og har du noe mer å si til slutt her? Ja, da tror jeg skal holde frem her nå. Da er det at jeg holder noe her som jeg brenner virkelig for. For i sin tid så tok jeg og studerte juss, folkerett, og her står «Bryter Israel folkeretten». Og det er så mange som sier at Israel, de okkuperer, men en av det er så sant. Og Israel gjør feil, og Israel gjør sånn, og vi får høre det fra NRK og TV 2. Men her har vi ganske nøytralt det som jussen sier om det Israel har gjort før, og det Israel gjør i dag. Så jeg anbefaler alle i å få slike publikasjoner fra oss. Og her får de da mulighet til å se hva jussen sier. Så bra. Så en ting til slutt. Hva skal vi gjøre med NRK? NRK synes jeg nå at alle, og jeg har tro på ungdommen, skulle stå opp og si nok er nok. Fordi at vi har blitt bombardert med ordet okkupasjon og så videre og så videre. Og NRK og TV 2, de har vriddet det om til at det er Israel som gjør feil, men det er nå ikke sikkert at det er det riktige. Så sannheten og rettferdigheten vil jeg skal nå komme frem. Så jeg har fått snakket med mange ungdommer her på Oase. Og ungdommen har jeg tro på, og det er noe vi alle sammen må ta tak på. Og få det opp i gruppene våre, få det opp i avisene våre, ring til NRK og TV 2, få det ut på Facebook. Dette er noe vi står for. Vi vil ha rettferdighet. Et amen til det, for å si det sånn. Lykke til videre da. Tusen takk skal du ha.